Kvadratrot. Hva er egentlig kvadratrot? Og hvorfor er det så viktig? Vi skal prøve å svare på disse spørsmålene ved å se litt på geometri og avstander. Så la oss stille oss to spørsmål. La oss se på et areal av et kvadrat der siden er like lang da, og arealet er 2. Så det har en høyde x og en bredde x. Og da kan vi spørre oss, hva er lengden på siden til x? Altså, hva er x-en? Vi kan også se på en rettvinklet trekant med hypotenusen lik 1 og kateten lik x, altså den ukjente. Hva er denne avstanden x i det tilfellet? La oss prøve å finne svaret på dette. Og la oss da se på det kvadratet som har areal 2 med både bredde og høyde lik x. Det betyr at arealet av dette kvadratet er jo høyde ganger bredde, altså x ganger x, x i andre altså, og la oss se på et kvadrat som har areal lik 2. Siden arealet finnes, så må også lengden x finnes. Og vi bruker bare en notasjon for det, så la oss foreløpig kalle den x-en for denne notasjonen. Tilsvarende for en rettvinklet trekant med hypotenusen kateter lik 1 og hypotenusen lik x. Da vet vi fra Pythagoras setning og for rettvinklet trekanter at x i andre er lik 1 i andre pluss 1 i andre, som da er 2 i dette tilfellet. Og siden vi vet at avstanden finnes, så må også x finnes. Så igjen bruker vi en notasjon at x-en har vi notasjon eller betegnelsen om du vil, lik dette her. Så la oss ut ifra dette prøve å definere hva vi mener kvadratrot. Løsningen av ligningen x i andre pluss x i andre lik a betegnes som dette her, x lik kvadratrot av a. Med andre ord, vi definerer kvadratrotet av et tall som løsningen av en ligning. Det er som det er per definisjon. Så et par kommentarer. Vi kan ikke ta kvadratrot av et negativt tall. Altså, hvis vi har kvadratrot av minus 2, så går ikke det, for vi har ikke komplekse tall i dette kurset. Kommentar 2. Om vi har kvadratrot av 2, så er det lik et desimaltall, men det er bare en tilnærming. Så la oss se på eksempel på kvadratrot. Og vi ser igjen da på et areal av et kvadrat, i dette tilfellet 9. Og da vet vi utifra notasjonen vi har hatt tidligere at høyden er denne notasjonen, og bredden er denne notasjonen. Så hva er da kvadratrotet av 9? La oss se litt på det. Jo, siden 3 ganger 3, som er da lik 3 i andre, er lik 9, så vet vi at kvadratrotet av 9 er lik 3, for det er løsningen av denne ligningen her. Med andre ord, vi fant kvadratrota ved å se på løsningen av en ligning. Så det er en litt mer fundamental måte å se det på. Og huske på at når vi ser en kvadratrot, så er det per definisjon en løsning av en ligning. Så da ser vi at lengden av kvadratet her firkanten vår er altså kvadratrot av 9, som er lik 3 både på høyde og bredde. Eksempler på kvadratrot. Kvadratrot av 16, det er 4. Hvorfor er det? Jo, fordi at 4 i andre er 16. Altså 4 er løsningen av ligningen. Kvadratrot av 144, hva er det? Jo, det er 12. Fordi at 12 i andre er lik 144, så 12 er altså løsningen av ligningen. Kvadratrot av 5. Jo, det er i dette tilfellet desimaltall 2,236 og så videre. Det er fordi at 2,236 i andre lik 5 er løsningen av en ligning. Og ikke hvilken som helst ligning da, men den som kvadratrot er definert som.
Kvadratrot av minus 2, hva er det? Det har ikke noen løsning, fordi at vi har ikke komplekse tall her i dette kurset, og da har ikke dette noen løsning. Så, konklusjon. Kvadratrot, det er altså løsninger av en ligning, og eksempel på det er x i andre lik 9. Kvadratrot, det bruker vi blant annet til å finne areal og finne avstander, og det trengs for å løse mange ligninger i det virkelige livet.